Orðin úr skráskrift í King James Bíblinni eru orð sem eru framerst við þetta er úr skráskrift. Það vil segja að það eru orð sem eru lagt að trætt, kort inn í mittlinn, það er underliggjandi orðinu, fyrir að rætti tutningin skal koma fram. Það vil segja að vissi það er orðinu mangla svo manglar teksturinn ekka. Til svolags vi eldri málun at þeir eru oftan óra fatekkari. Ég kjenni það frá Íslandskun og Norrunum som ég hef hugt að sindri på at þar útileta fyrirsettingar ef og tjá og svona ekka stendis leikki úi tekstunum. Du måst, men du skilir það út frá föllunum og frá tekstunum annars. Hvordan það er? Sólas er det òsne vi ta i tar hava tutt ur griskun og så hava det lagt åra trett. Og ta gjer man alt inn. Òsne Jakob Dahl og Viktor og æra tøyingar, jeg veit at æra enskar tøyingar gjør det det samme, at ta lagt åra trett, lui til år, fyrirsettingar og andre år, fyrir at teksten skal kunna skiljast og gjeva møyning. Men i King James Bibelen som sagt det såløys at de årene stand i skraskrift så du skal sutja det stender et år i skraskrift så viser til leseren at dette året eller hese bei årene her stand ikke ut i underliggjande teksten men tar du leser teksten så det her for å gjeva teksten mening. Jeg vil vise at det er et slukt døme til Tja Johannes 12, fra 31 til 33. Johannes 12, 31 til 33, og i ensku King James fist. Now is the judgment of this world. Now shall the prince of this world be cast out. And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. Or a man stendur í skráskrift, will draw all men unto me. This he said, signifying what death he should die. Vi tøyr oftan karismatikar sinju at her the voice at lit Jesus hagri og at han skal vera litur upp og til vit sum skulu litta han upp og ditten datten. Ta Jesus tosa om at vera litur upp. Ta mönti hann að hann skuldi litast upp á krossin. Ég með það stendur vers 33. This he said, signifying what death he should die. Til að hann skuldi vera litur upp, til að hann skuldi dodja á krossinum. Men svo þetta orði all men, M-E-N, men, stendur í skráskrift. Til svoleiðis að í fyrra kvöldi hugti eftir hann vídeo, herr og meður, sem hefði brukt NIV, Hann hefði lagt út 8 eller 9 vídeo hví hann var skiftur til King James. Og svo lusti ég eftir tóðum fyrstu trímum fúra til fúinast orðan. Og hann sýr að nú hann funnur það rættu bíblina. Men svo fyrir hann að ratta það rættu bíblina. Og sýr til að það voru menn her skuld ekki stegi skraskrift, eller skuld slett ekki veri úi tekstunum. Og så sier han, hette bare et døme om tar mange feilene tar gjørt og tar korte år inn i teksten i skraskrift. Jeg behøver alt øyles ikke. La meg forklare deg hvor. Sørst du, agriskun stender året menn ikke. Men, som sagt, og enskun stender det. Hvor er det? Jo, grunden kan løsast Vi er sammen bare fødest og engst. Vi spør jeg omkring å være av en konsert. Og så spør jeg å være angstende, og så spør en annen til han kommer etter. Vær og ødel her, til dømes og gjennom kjønnshuset, vær og ødel her, Hvis du skal tøye hette år for i år, i vår engst, så har du må sagt, we're all there.
Men det manglar nekka. All what? Hugsar tan enski høylin, tan engstelande personurinn. All what? We're all there. To må sige, we're all the people there. Og gamalt engst menn, ikkje people, to menn og eller mann og mævur merkir egentliga menneska. Mævur ur sinni fyrstu definisjón merkir menneska, tøynast. Na mævur ur sinni fyrstu definisjón merkir mævur og tøynast. Og ur sinni öru definisjón menneska. Det vil sige, at vær og öll her skal du tøya til rattel engst, til were all the people there. Og her har du skrivet, hvis du skulle være så punktligur som King James Bibelen så har du skrivet the people i skraskrift, were all the people there. The people i skraskrift. Og det lyser just hetta som hent her fra griskun til engst. Hvis det stod bare, and I, if I be lifted up from the earth, will draw all unto me, so det all what? Så så hongut hans spurningur i luftene. Og jeg forstår til at til dømes or thing, og man, det ofta korst inn i teksten i King James, men det neiut, fyrir at teksten skal gjeva møyning, tog det gjørst. Og det ikke feil, tog at egentlig burde ui, det gømt inn i ui, det vi bare lett opp, og rattetutningren vil utlagtur og egentlig legger du ikke atrett og så særlig ikke tar du setter år i skraskrift så du så ærliggjør at du sier at dette bor ui tu som vi sagt okkar amal åra rygare akkar som vi sier vore öll her were all the people there det hei du sagt. Visse tvær menn stod og ane paddle og annar tala og hinn tutte til engst. Og tan først som tala i seg var öll her. Så hei tan som tutte til engst, han hei sagt, was everybody there? Were all the people there? Ta må letast opp. Og en grunn til at vi kunne tåsa åra fatekare, varstu hva det til tog jeg først om mun til engst meira nuansera. Vårst du vil si öll, atler og atlar. Hver jeg ønsker meg bare av 8 år til å si all. Tog måtte defineres all the people, all the children, all the women, all the men, all the things, alt det der. Men tog vi si öll, var du öll her, så skiler du öll falskene. Eller var det under badninger, var det öll her, så det öll badnene. Var det i øynene til at mannfolka møtte, så det sagt, var det atler her. Atler, du vorst, og atler, altså, jeg tror det kalt kjinn, du det atle mennene, du bør ikke si atle mennene. Men hei, du tog det atle engst, så det sagt, were all the men there? Og du måske høre ordet menn inn i teksten, og til rett at du gjørst det. Så du, av føreskolen det underforstegje, det bor jo her atler, det bor jo i endingene, kan man sige. Det bor jo i endingene, atler, mennene, det bor jo her. Men det bor ikke ut i enska, tog hører du åre mennene jo her. Og jeg vet at grekst og latin og hebraist og de klassiske og gamle malene, de fullt så nuansera som først uslengst og tukst. De enda mer nuansera. De sier at det grikst hever tjejføtl. Tjejføtl, vi tar fyra. Klassisk grikst, eller jeg vet ikke om klassisk, altså, jeg sommer snakker om 5, men sommer fer oppi tjej. Det finnes altså tjejføtl og omkron griskon, omkron utgaven av griskon.
og tar som studerar bibelsk rikst, tar må doa til fallene og skilja til. Ja. Nå, hesten her som faktisk fører av sporen, gavst av lort etter henne. Til han sier til at King James sier, «Your foil, as he will draw all men unto me». Og han sier til at hvis menn ikke stod her, så kunne det være til at han drev allan dømmene på seg, her han hekker på krossen hun. Og ta vusti han til vers 31. Men det er slett ikke det som vers 31 sier. Du måske teka vers 31 og i sin høylt øysene. Og vers 31 stender, «Now is the judgment of this world». Nu dømmeren av sin høyme. Det var ikke høymeren skulle dømast på en kramata. Og at det høymeren som skulle dømast, det gonger en klarere fram og i 17-helta versenen. Now shall the prince of this world be cast out. Så det vil si at ta Jesus døy av krossen, ta hendi et maktskifte. Han sier at deg av krossen var, du veist, ønskaperens først helt til at han sikra Jesus. Men egentlig var det Jesus som sikra i han. Det var ta Jesus avklatte valdene og måttene. Stendur i Kolosserbrevet nå. Kolosserbrevet 2:14. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. And having spoiled principalities and powers, han rante tignenar og mottenar valdene. He made a show of them openly, triumphing over them in it, hverin it, og krossen hun. It was at the krossen. Og i tog som han gjør det av krossen hun, her sikra han. Her dømte han Satan. Og selv om Jesus døg, så røys han opp at hun. Og han ble litt opp, og settest vi høyre hånd god fægers og himne. Og her sidder han og bøyer etter at fægeren skal underlegge alt under sonen, og så skal sonen underlegge seg under fægeren. 4:15. Ja. Så her sikrer Jesus. Og her dømte han. Av krossen dømte han heimen. Han dømte heimen og god til seg heims som Satan. Og her hendte egentlig at han trykker seg til framtøyerlige valget som Jesus fær til han kommer nattur. Og han skal rydde her og gjøre 1000 år. Det ble trykket langt ta av krossen. Halleluja. Men så kommer vi til vers 32. And I, if I be lifted up from the earth, will draw all kvært unto me. Ja, her det så løsning at man leter Guds år opp ved Guds år. Man spyr Guds år. Kvært dette merker. Og will draw all unto me. Sagt du, man spyr alt i skriftene. Si skriften nekastan at Jesus vil dreja, will draw all judgment unto me, aldrin. Tu judgment utloka. Men hva sier skriften? Come unto me all ye that labor. Men hva sier han akkurat draw? Altså hala. Jo, Johannes 6:44. Johannes 6:44. No man can come unto me, no man can come to me, except the Father which hath sent me, draw him. Så god fægir drefur, tell sig kallar, with cords of love, stendet i Salmonon. He drew me with cords of love, til þess að hann krötjur úti og svo hálar hann til tói hann kallaði. Og þessum hefurinn, þessum spottar hann segja þessum til að þetta kundi ekki vera menn til að Jesus fyrir sér að dreja öll til svo, það vera ángandi öll frelst.
Ja, det omgang til öll frelst, men han vil dreja öll. Han bjauar öllun og byggir deg koma til at det egentlig hans kall. Og han kallade til sin kross. Han kallade a bodjade við sin kross. Og her sutja það som han gjörde, her som han dói og blöddu fyrir der, fyrir te. Og her vera endurfötur og vaskar við hans bláu. Til það som Tui menn, ta ratta, will draw all kvæt, all menn, ikkje all things, ikkje all judgment, ikkje all the world, all menn. Kvui menn? Ja, men jeg lest fyrir der. No man can come unto me, og her stendur man, vi bøynar skrift, ta vil sette man. Mævur af føreskun, merskir, maður á íslenskun og maður á norrunun merkir hefur tvær definisjónir. Tann fyrsta kallmaður og undir tói og í örulegi ásni menneska. Ja. Men maður menneska og tói maður í fyrsta legi varstu maður lúsir Guds skapanarordning. Gud skapti fyrst kallmannin og útur honum kom kvennmaðurinn. Tui sé Íslendingar til dømus, vi sé að mann kann ekki slugt. Tor sé að maður getur ekki slíkt. Tor sé að mefur, þar sem vi sé að mann. Og mefur merkir bægi kynni, menn úr fyrsta lagi kallmefurinn og í örun lagi kvennmefurinn. Tui merkir mefur úr föresku King James, æsni menneska, menn úr fyrsta lagi kallmefur. Það sleppur sjúttan Lætis rúi hversu reyja sokkar du hefur pjá. Du måste bara kolla där av blått och kolla nekv klorui så det blå kvitter och stinkerin. Det är en rättsaka stinkerin för urdömen. Revolveratås. Johannes 12 ögnesrätt och till trojutsrätt och i föresko King James. Nu är dömuren av sin heime. Dömuren av sin heime. Det är så heime blå dömtor. Nu ska prinsuren av sin heime vara kastavar ut. Och Jesu namn halleluja. Og om jeg vil lytte opp fra hjørnet, du varst til å krossen, og ikke annet, kan jeg holde seg til kunne kjeltene, vil dreie alle menn til min. Det vil si han vil kalla og dreie hala alle mennesker til sin. Så nek som han kan. Og å dreie til akkurat som en nødøsne. Vi sender ut av fiska, du varst. Og dreie nødene. Jeg må til hver jeg kommer så inn. Jeg må til de som ui nødene. Det som ikke ville komme i nøden, at de kommer seg ikke ombord av baten. Vil dreie alle menn til munn, ja? Hette sier han, oppmalende hvem deg han skulle dodja. Det vil si at det tåser konkret om ta en fører på krossen. Halleluja. Så det han 6, 44, og i føreskriken James. Ange mævur kan koma til mun, utan fægirin som hefur sendt mig, dregi hann, og hefur røysa hann upp á efsta degi. Fægirin drefur hann. Ja, hatta segi Jesus meðan að vera á hjörnu, men nú Jesus færin aftur til himmals, og situr við högra hånd fægirsins, og hann situr altså á Guds trónu aftur himlunum. Það vil segja at hæla andin er í gjør nú og drefur til Jesu. Men Jesus og fægirin hæla andin virka saman. Og til vit at evangeliet er boa. Sólusnar og hæla andin letur upp fyrir manna gjørstum. Sólusnar vera menneski drigin til Jesus. Til hansara kross, til hansara krossarverk. Tu er ta fullstendig rætt at stendur allir menn. Det fullstendig rætt. Du vil dreja allar á föreskum kundi það veri öll eller allar. Men heiðu sagt öll, ég svo það öll fólk. Men Bíblin tósar ekki í hversu kyni. Bíblin skrifa á enni kallkynsmáli. Mást sjá tói.
Allan við jöknun. Klassisk mál teka utgangsstøy í kaltkinnun, ikkje kvartkinnun, og så all døyles ikkje kvartkinnun, kaltkinnun. Det gjerra dei. Og veit at det tåla det slik ikkje høyra, men det såla snær. Kaltkinni fyrstnevnaren. Kvartkinni sustnevnaren. Kaltkinni fyrstnevnaren. Tu telja Íslendingar og í kaltkinnum. Tar sig 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hvert menn, eller hvert, ja, menn. 1, 2, 3, 4 bøtn, eller 1, 2, 3, 4 ting, finna stortan. Og så snar fyrst austnum verið jo annað fyrr. Det så holdt 100% sikkurst. Ja. Og så snær vi skriva førske King James, og vi kallt kinnun. Allur menn. Allur menn. Jeg kan være den fyrste mævren. Jeg bjau mig til. Jeg bjau mig fram. Og halde seg rei sokkanar av sånne her devilsettur ressokkunum i landnum. Det devilsettur ressokkunum. Jævnstøva, det verði aldrin, det ongat verði. God er skapt jævnstøvum. Gud har skapt mannen til å være høddig ved kvinnene. Og han sier at hun skal gjøre seg under som mann. Det sier Guds ord. Så det Kolosserbrev 2, 14 og 15, og i første King James. Fra 13 bare. Og tikkun, verande deier og tikkara sintun og avomskjering kjøttstikkara, hever han livande gjørst saman vi honun, Hefandi fyrirgefið tykkun allar misgerir, slettandi út handskriftina af fyrirskipanum sem verið móti okkun, sem verið anstöðis okkun og tók hana bústur neglandi hana til kross hansara, handskriftina, sem verið skrifa, þú veist, handskriftina af fyrirskipanum, það var allar fyrirskipanar ordinances, som það sendur King James, Og gamla testamentet, það vil sé að fyrst og fremst að það tók ju bóinu, men allt það sem fyrirskrifa og í leuunni tjá menneskina gera, som við ekki klara að gera, það vil skrifa upp og við standu í skuld hver að við hafa brotu Guds bó og til en handskrift það vil sé að það lengt bref. Men Jesus tók og neldi það til krossin. Ja, altså fægirinn tók neldi þetta til Jesu kross, fægirinn lett sonum vera krossfestan og hann blei gjörði til okkar sind og hann blei neldi til krossin til að sé að okkar skuldarbref, við høyra þetta á evangelisku mötun, okkar skuldarbref blei neldi til krossin til að sé að Jesus vera okkar, hann blei gjörði til okkar skuldarbref. Halleluja. Vers 15. Og hefandi afvopna fyrsta dömur og mottir, Helt han søgning av tøymon åpenløslega, stårsikrande i tøymon, og i hånden bæg og i krossen, men også i Jesus. Ja, nei, inn it, så det krossen, men krossen også kalt kina for oss, tog det i hånden, det kan ikke være i tog, i hånden, ja. Halleluja. Og ikke til å si, men ta jeg har tøyt ensk King James til først, så har vi, jeg har tøyt alle årene, og de årene som stand i skrasskrift, de har vi skrivet i skrasskrift. Og, ja, men altså, først og det jeg har sagt det før, at først noklunde av samme støye som engst vær for 400 år siden. Og til at du tøyer alle årene, det gjør rett av tøytningen. Það gefur rætt að tutningin. Ja, men hætt að tutningin á enskun og King James Bublin eða fólandi hún stegið 400 ár utan pregva en fól og hann kann pregva að það hafa tutt fól og í nögrunstu som það hafa tutt heldur ekki það hafa gefið nú ansinnar og gefið það innbyggdu mæningina leti hana upp og sett hana í skraskrift til heldur ekki fól það ekki fól og þú heldur angast henni og það einu hafa tutt Tætl fyririst og orðinu som standa skrásskrift og sett þeir skrásskrift. Ja, men svo hefur þú
Guds fulla år og ta en fulla ratta tøtningin og kvarjun til einasta år. Halleluja. Hva grenja du om? Kom og glest vi meg, kom. Jobbe jallala, amen. Sagt du, hatt en døm som er tøk, vær du ødel her. Du har sagt og enskund, were all the people there. Sagt du, tan som, var det sånn at Ogne skriva eit brev av føreskun, og ein annan hei tutta fyrir han til engst, og han som hei tutta til engst, hei skriva, were all the people there? Og viss han som hei skriva eit føreska brev dutt i engst, men fekk han annan a tuja fyrir seg, så hei han då sett hei, ja, men hatt det rett tutt. Tuja at all the people, til egentlig det som bor ui, Vær öll her. Du snakkar som öll amboine. Du snakkar som öll tingene. Jo, men til du mønte vi öll falskene. Det var egentlig det som bor ut i, som du sier. Og om du hei sagt, vær öll falskene her, så hei du bare utpenslet dem høys. Men han som tøyde det til engst, han skilte hva du mønte vi. Og han utgrøyner det bare. Og til såløys årene i skraskrift i ensk og førske King James skulle skiljast, at det år som djeva innbygda tøtningen til kjøntar. Det vil si at her han ikke lagt av trett. Her han ikke lagt av trett. Altså, will draw all men to me, unto me, Det det som han sier. Det det som han sier. Og sørst du, hvis jeg øsne til griska i rokkne av griks det sånn her, jeg vet at det sånn her, at hvis det all og i kaltkinn, altså atler, hvis jeg atler, atler og øk, her er trutjer hatter, Ok, altså kaltkinn og kvannfalle verir allar menn og allar konur, så það blir lykka og kvannfalle, men og kvannfalle munur her, va? Og jeg veit at grikst svo svona nuansera, at du sarst hvert kinn, hvert að einasta eitt år og tóka tungast allar til að vissi orði all, A griskun a kaltkins ord, a kaltkins ending, a kaltkins bending, vending, og to her sarst at det egentlig all men. Ja, så hefur du en avbending om det i teksten, og så bor du i teksten. Så bor du i teksten. Akkar som tar jeg sier av føreskun, vær du öll her, ja, så det öll falskjene. Du skiler det, du vorst det. Og hei sagt allir, så hei du ikke sagt allir falskjene. Nå så det allir, han tåser kaltkinn, og så tåser han om mennene. Så hei han som tøytet lengst må ha sagt, were all the men there, og ut i tøytningen at det kallmenn. Så hatt rattur, tøyngarhottur. Hatt ratt, tøyngarhottar lea. Det dette. Fullstendig ratt. Det ikke galt vi sånn. Ja. Amen. Men et dømme om et lege av trett Guds året, det kunne være and I, if I be lifted up, will draw all men unto me. Hvis jeg sier if they are good. If they go to mass. If they are baptized. Hvis jeg leier okkur poeng, okkur at rett, til jeg leier at rett, eller hvis jeg utlett, and I, if I be lifted, og ikke sier up, bare lifted, eller at vårt utlett en setning, eller akkurat en par sted av tusen stendere, så har jeg tidsi fra Guds året.
Men hvis du tøyir til som stendur og ikke legger trætt årene som standa og som jeg har sagt at det en tøtninger som bor ui så du drever han ut og du letter han standa men i skraskrift tror at han bor i teksten han bor i teksten og at han som les grekst han skilte det Ja, men du skal tøye, det vil si at han som leser grekst, han skilte jeg det her. Tøye at året atler stod kaltjen, at det all menn, og kanskje judgment, som stod i versen åren, kanskje det kvartisins år, ja, men judgment var det ikke. Så det atler, ja, atler kvært, atler menn. Sagt det? Det vil si at tøye at tøye tatt av fra griskun til engst, og tøye så jeg vil skrive, all menn, ta det ikke lett jeg trett. Men det har vært så ærlig at det har skrivet åre menn og skraskrift. For jeg viser leseren om det at åre menn stender ikke i griskum, men det bor i teksten, det bor i tøtningen og i tøy som vi har sagt, og tøy øyde stande her. Og det finnes King James Bibler som tekker årene i skraskrift borstur, og det finnes Här vi har stugus tack mig ut och men det finns ett ödlan för en King James Bible som ger or en skraskrift boin. Och kvarst jag tog i rätt. Ta öja stand och skraskrift. Och ta ger du egentligen höjla vår. Ta ger du varvot. Ta ger du en pastor av varvorslo Guds ors. Det är det. Har du varvorsla Guds ors. Du hade dig mangla. Så har jag en pastor av tog som bor i til griska teksten mangla. Det er misvisande. Men vi til at du tekker det fram og setter dette året her, så viser du det som ble sagt og skrivet av griskun. Og det just det du skal. Det just det du skal. Han som sier vår ødel her, han vil ikke ytler vidt han som leier året the people at rett. Where all the people there, to lay a threat to som säger, nej. Så att du skiljer han som säger det, hvis han skiljer bäg i förest och ängst, så kan han inte vara ytler vid han som lägger åren the people a threat. Ty att han må sägast och ängskon, för att han fått lite tydning ska komma fram, och han lägger egentligen inte a threat. Han lägger inte a threat. Och ta igen och ha betytt Ensku King James til förrest og jeg har tøyt det i årene i øysene her det egentlig ikke lagt av træt kanskje sjalt om og i omkring føren det i årene kun du kanskje være utletten av føreskon tøy jeg förrest kanskje mer nuansere enn engst tøy vil heva kinene allar öll bare som et døme men hatter allast vil heva IR og AR endingar og øysene her som ongen endingar her det kvørste kin Men ja, som jeg sier der, at årene i Ensku King James som stand i skraskrift, de stand i skraskrift i Førsku King James, og hadde vært etterhugt og etterkanna, vel og virlige. Vel og virlige. Ja, og at det rattelige ratt i Førsku King James, Rattliga ratt. Så är det. Det är det. Amen.